Hei. Det er sånn at jeg har et fantastisk ord som jeg vil lese til deg fra denne boka her, Bibelen, som har betydd veldig mye for meg. Det står i Efeserbrevet. Skal vi se om vi finner det? 2:10. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud har gjort ferdige på forhånd, for at vi skulle vandre i dem. Og dette verset her, det var et sånn vendepunkt i mitt liv. Når jeg oppdagde dette verset her, og det ble en sånn åpenbart, jeg skjønte hva dette egentlig betyr, så ble livet mitt forandret. For når jeg slapp å tenke på alt som jeg måtte gjøre, og streve med for å tjene Gud, men heller kunne begynne å står det at Gud hadde en plan for livet mitt. Han hadde gått forveien, den hellige ånd, har forberedt og administrert mitt liv på forhånd, sånn at jeg kan vandre i det livet som Gud har for meg. Og det er ferdiglagt, og det er Guds verk, og det står ordet vi er hans verk. På engelsk så står det, så kalles det for workmanship, altså kunstverk. Så Gud, han vil at ditt liv, og som du følger Jesus, skal være som et kunstverk. Og dette har vært et sånt vers som har fulgt meg i mange år, og jeg har virkelig opplevd hvordan Gud har forberedt meg og leder meg på veien. Jeg har fått godt i ferdiglagte gjerninger.